Hei og velkommen til ny sending. Denne uka har vi flere tilbakeblikk på lager, og vi får blant annet se høy fart, spenning, dans og glede. Klar for action. Nå er det bare velfatt. Nå er det bra. Det er dritbra. Nå skal vi putte opp i år. Først ut i dag skal vi til Special Olympics, som ble arrangert i Sør-Korea i februar 2013, og møte verdens beste venner. Fra de 27 deltakerne som har tatt turen helt fra Norge og helt hit til Sør-Korea, har to stykker knyttet et veldig, veldig sterkt bånd til hverandre. Og på en så lang reise er det godt å ha en hånd å holde i. Den norske troppen ankommer Special Olympics Hallstown. Da er det godt å ha en å støtte seg til. Det blir bra, vet du. Ja. Det har Knut og Øyvind, for de to har et helt spesielt forhold. Det er jo et unikt vennskap. De er det vi kaller et radarpar. Knoll og Tott som henger i lag hele tiden til å vare på hverandre. Uten mat og drikke, duker helt nykke. Helt riktig, Minus. Jeg skal ha noe annet enn pølser, og jeg skal ikke ha noe pølser. Skål, da, beste venn. Skål, min venn. Da begge de to kompisene ble tatt ut til Special Olympics, måtte de selvsagt også være romkamerater. Her skal vi bo. Jeg synes det er genialt, og jeg likte å bo sammen med han, Knut. Jeg også. Og etter at bagasjen er trygt plassert på rommet, er det endelig tid for en liten treningsøkt. Knut, hvordan vil du beskrive Øyvind? Han var jo veldig grei og snill, da. Når man er langt hjemmefra, er det ekstra godt å ha en god venn da? Ja, det er det. Det er det. Det er viktig for livet. Og med temperaturer langt under null i Sør-Korea, prøvde Mats å holde folk varme med dans. You know Gangnam Style? Yeah, I do. And I want you to, maybe I can teach you some Gangnam Style. Are you ready? Og fra kulde og idrettsglede i Sør-Korea, så skal vi nå over til fart og bilglede, når vår reporter Alexander tok turen til årets siste gatebiltreff på Rudskogen. Nå er jeg på Rudskogen på gatebil. Nå skal vi sjekke om hva dette arrangementet egentlig er. Gatebil er en samling av biler og alt som har med bil og motor å gjøre. Her kan du komme og stille ut bilen din, eller du kan komme og kjøre på bane, eller du kan komme og titte på biler som kjører på bane. I løpet av ett år så har vi fire store festivaler, hvor to er her på Rudskogen, og så har vi ett i Sverige, og så ett på Vålebanen oppe i Hedmark. Hva skjer på disse arrangementene? Her kan du kjøre bil. Vi har på kvelden så har vi fest hvor vi har liveband som spiller. Man kan fly helikopter. Vi har camping som man kan overnatte her. Vi har konkurranser. Vi har Breislag-konkurransen. Vi har gatebil ekstremserie hvor du ser ordentlige racingbiler som kjører på banen. Så på gatebil så skjer det absolutt masse ting. Ja, det skjer så mye at det er vanskelig å konsentrere seg. Bak meg er det nemlig gatebiltaxier, og jeg skal få sitte på en eller annen på banen. De har jo 500 hester, og de kan både drifte, så de ligger jo sidelengs, og de spinner, og man kan få et skikkelig opplevelse på hvordan det er å
være på gatebil eller ha en ordentlig banebil. Det her blir jo kult. Du kan bare prøve den på og se om den passer fin. Nå skal jeg være med i et skikkelig fyrt kappløp. Hjemme bil. Klar for action. Det bra. Jeg har kjørt et kappløp med bilene da, og nå skal jeg se på Babes da, så vi begynner. Unnskyld, hva er det for noe her da? Hva er det for noe her da? Jeg forstår ikke norsk. Ursäkta, men hva gjør ni egentlig her? Vi er her og tävlar. Vi har tre bilar med oss. Och så är vi här och festar och har kul. Stöttar alla i teamet. Great girls. Great girls, bryggan. Häftig. Ja. Jag heter Alexander. Vi är Alexander. Hej, hej. Oj, har vi en till. Ursäkta, men vad är det du driver med här egentligen? Vi är här med forskjellige biler. Vi møtes, og det er kjempesosialt, og kjører forskjellige klasser, som ekstremklassen og driftebiler, og så helt vanlig gatebil. Bak meg nå er bilen til en av verdens beste driftere. Og nå skal vi snakke med han. Hva er drifting? Drifting handler om å kontrollere en bil som er ute av kontroll. Det er sladding med bil, masse røyk, masse hestekrefter. Det ser ganske vilt ut fra utsida, men er egentlig en presisjonssport. Hvor mange dekk bruker du i året? Oi, det vet jeg ikke helt om jeg tør å si, men det er mellom 500 og 600 etse. Vanskelig å selge det her som en grønn idrett. Det har vært en superkul dag på gatebil. Og om du ligger part av eksen, har jeg kanskje vært tatt turen hit. Høsten 2012 startet vi opptakene til serien Stjernekokken. Og vår reporter Rebecca tok seg en tur for å snakke med stjernene. Det putter og koser seg der. Nå er det bare velstand. Nå er det bra. Nå skal vi putte opp i... Det er god stemning på TV-settet til stjernekokken Mats. Når skal vi danse stjerne Line Meister og Vebjørn Sand er på besøk. Og se på den drevne, omsorgsfulle
varme røringen der. Jeg ser det. Det er bare for kjærlighet. Dette er mesterlig. Meisterlig. Meisterlig, ja. Vi kan være tre meisterkokker. Ja, tre meisterkokker. Selv om danseeventyret er over for Vebjørn, er han fornøyd med alt han har vært med på gjennom Skal vi danse-programmene? Det var jo en stor opplevelse. Og de som er med i programmet er venner for livet. Det har vært en fin reise, og jeg har lært veldig mye om å danse. Og jeg har lært også ting om å være menneske. Det er vemodig at det nå er over for min del, da, men jeg har en dans som jeg skal lære, som Nadia har lovet meg å lære, og det er tango. Ellers så har jeg da vært gjennom 7 danser. Alle var veldig lei seg når Vebjørn gikk ut, og han er veldig savnet, og det er ikke det samme uten deg, Vebjørn. Men det er veldig, veldig gøy å være med, absolutt. Ja, men da synes jeg kanskje at etter vi venter på dette, så synes jeg vi skal gjøre noe, så vi bare står og henger. Det er kjedelig det da. Ja, for den der er egentlig ferdig, den bare holder vi varmt til risen er ferdig. Da synes jeg at du kanskje skal finne deg et maleri og male, mens vi skal ta oss en liten dans til Linni. Skal vi danse? Ja, vi skal danse! Ja! Kan Linni Maestro og Mats Alvaro Solbrennisk komme til dansegulvet for sin dans? Ja! Ja! Hva skal du danse på lørdag? Det spørsmålet har faktisk vært veldig lett å svare på de andre gangene, for da har vi hatt en konkret dans, men nå på lørdag så er det showdans. Og der er det ingen regler, så alt er lov, og nå er min veldig flinke dansepartner, Kalle og jeg, akkurat begynt på dansen. Og vi skal blande mye av det vi har lært, og så skal vi legge til litt sånn hiphop-moves og sånn, så det tror jeg skal bli veldig gøy. Jeg er jo ganske inspirert av Mats her, så kanskje jeg kan ta med noen moves fra han. Hvem tror du vinner hele Skal vi danse? Vet du hva, jeg har fulgt med på Skal vi danse i alle år, og jeg har aldri sett så høyt nivå på Skal vi danse noen gang. Så det spørsmålet synes jeg er kjempevanskelig å svare på, fordi jeg synes alle er så flinke. Men da kan kanskje jeg avslutte der og bryte inn, Linni. Jeg beklager, men jeg må bare si at Linni er den beste danseren. Hun har en dans i seg på en veldig, helt naturlig og selvfølgelig måte. Og et overskudd og en energi som jeg ikke har sett maken til. Så, og en utrolig fin dansepartner i Kalle. Så jeg er helt sikker på at de kommer til å vinne. Det var veldig snilt. Det er lov å håpe, da. Det var alt for nå. Ha det bra, og så ses vi igjen i neste uke.